pakke i posten. Ja. Hallo folkens, nå sitter jeg her ved pulten min og har fått en pakke i posten. Ja. Spennende greier. Den er kommet fra C og G i Kristiansand ved Cecilia Bergså, som er eier av den sjappa der. De selger masse tøffe greier til MC-folk. Og jeg fikk snakket litt med hun når jeg var på MC-messa i Lillestrøm tidligere i våres om prosjektet mitt, og at jeg ja, lurte på om det var muligheter for å få et samarbeid og sånt, og det gjorde jeg med mange. Men Cecilia, vet du, hun har laget en overraskelsespakke. Så nå skal jeg åpne den, og så får vi se hva som er inne. Jeg aner ingenting. Kjempemoro. Jeg har skikkelig kniv, vet du. Jeg har fått av bestekompisen min. Den blir aldri slør. Oi, oi, oi. Se her. Oi, oi, oi. Det er moro. Her er det klistremerker. CNG. Kult. Og til og med en patch. Stilig. Og enda mer klistremerker. Moro, moro. Og så er det til og med en genser her. Sjekk den da. Roeg Moto. Den var tøff. Og med en sånn tøft innsydd logo bak. Så stilig. Og oi, det er mer. Det er My Harley Davidson, står det der. Kan vi tøft. Den kan vi henge ting i. Og så er det jammen meg John Doe handsker. Har du sett? Det er lite bra. Det må jeg prøve med en skikkelig tøffe brun skinn. Se på det her. Pow, pow, pow. Tøft. Tusen hjertelig takk til cogg.no. Dette er helt rått. Nå må jeg nesten ut og kjøre en tur. Nå har jeg lysnet litt. Åh, for å få gått inn disse her, da blir det sikkert deilig. Litt, jeg sliter litt med sånne fine, ordentlige handsker. Jeg har litt sånne rare hender, tror jeg, fordi det passer fint her. Den er rett i tuppen på de fingrene her, men tommeren, den blir litt stor. Men det blir sikkert, det går sikkert bra. Jeg får brukt dem litt, og så krymper dem kanskje litt, og så slitt dem litt, sånn at det blir sånn gode, litt sånn gode og seie i skinnet. Tøft! Tusen hjertelig takk! Genser. Genser, handsker, patch, klistremerker. Altså, tusen takk! Det var moro. Hvis det er flere som har lyst til å sende meg ting, pakker med gøyale greier, så er det bare å gjøre det. Men da må dere ta kontakt med meg på hakonrides@gmail.com først. Det er lurt, for da jeg legger ikke ut adressen min til hvem som helst. Men bare å gjøre det. Bare å, hvis du har et eller annet moro så, som du vil bli kvitt, satt jeg på å si. Eller som du tenker at jeg kunne like å bruke. Så er det bare å sende det denne veien, altså. Den går rett på buksa, i hvert fall. Tøff, altså. Kamo og greier. Ja, det er så, det lukter så godt. Altså, en ordentlig, ordentlig skinn. Ja, nei, dette var, nå ble jeg skikkelig gira. Dette var kjempemoro. Og denne genseren her, som er så tøff. Det er ikke bare en vanlig genser. Det er en windstop-genser. Hva er det her? Windbreak, det er det. Windbreak.
tøft. Den er sånn skikkelig. Det er helt kongen, da. Den skal lett prøves ganske så snart. Slipper å ha på masse lag under, bare en genser. Det er jo så mye bedre. Konge! Alright. Da takker jeg for titten. Og så, som sagt, hvis det er flere som har lyst til å sende meg ting, så må du bare gjøre det. Ta gjerne kontakt. Enten på Instagram, eller Facebook, eller på mailen min, eller YouTube. Der, på YouTube så står også alle disse sosiale mediene mine. Så fra Håkon Rides, ride safe, ride far.